I dette tipset skal du få se hvordan du bruker Copilot I OneDrive til å oppsummere og utforske innholdet I dokumenter. Ja, med dette trikset slipper du å lese gjennom lange dokumenter for å forberede deg til et møte. Så ikke gå glipp av denne, følg med! Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du bruker den nye Copilot-funksjonen I Microsoft OneDrive. Med denne nyheten så kan du få mer informasjon om innholdet I dokumenter. Du kan enkelt oppsummere dokumenter, regneark eller presentasjoner ved å bruke Copilot. Det smart, for da slipper du å lese lange dokumenter og kan kjapt få ut essensen I innholdet for å forberede deg på et tema eller til et møte. Som alltid det enkelt å få til selv, ja, så lenge du har Copilot-lisens. Og har du ikke Copilot-lisens, så kanskje det gøy å følge med og se hva du går glipp av. Bare se her. Du kan starte med å åpne opp OneDrive I nettutgaven her nede på menylinjen I Windows. Høyreklikk først på OneDrive-ikonet slik som dette. Deretter velger du Vis på nettet. Nå skal OneDrive vises I nettleseren din. Ja, her den. Inne I OneDrive kan du finne frem et dokument, en presentasjon, regneark eller en PDF. Ja, du kan bruke Copilot på alle disse filene I OneDrive. Tøft, ikke sant? I dette eksempelet kan vi bruke dette Word-dokumentet til å demonstrere Copilot. Det handler om hvordan du sender en kryptert e-post I Outlook. Så la oss starte å utforske hva du kan gjøre med Copilot. På dokumentlisten I OneDrive kan du klikke her på Copilot-ikonet. Her får du tre valg. Oppsummer, opprett vanlige spørsmål og still et spørsmål. La oss få Copilot til å lage en oppsummering av dokumentet. Ja, etter en liten tenkepause så vil Copilot, ja du gjettet riktig, lage en flott oppsummering av dokumentet for deg. Her står det så enkelt oppsummert hvordan du sender en kryptert e-post at jeg angrer litt på at jeg brukte så lang tid til å lage en video om dette tidligere. La oss prøve et nytt dokument. Hva med dette lengre blogginnlegget om hvordan du kan velge miljøvennlig når du skal kjøpe en ny PC? Klikk på Copilot-ikonet og velg opprett vanlige spørsmål. Som vanlig tenker Copilot noen sekunder før svaret kommer, så her kan du gjerne ta deg noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Nå klikker du her på Still spørsmål. Da vil Copilot endre visning og flytte seg her til høyre på skjermen din. Her vil Copilot helt av seg selv gi deg forslag til gode spørsmål om innholdet I dokumentet. Eller du kan stille egne spørsmål her på chatlinjen. La oss teste et spørsmål. Hvordan kan jeg resirkulere en gammel PC? Ja, etter en liten tenkepause igjen får du utfyllende svar basert på innholdet I dokumentet ditt. Og husk at dette fungerer like bra på PowerPoint-prestasjoner, PDF-dokumenter og Excel-regneark. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for I dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses I en annen video.